part of something strong. And from the day that we are born, there's a voice we carry on. If you listen to the sound, you'll hear the reason and the rhyme. As the world is spinning round, every heartbeat is the rhythm of life. The rhythm of life, the river flows, bringing harmony to every song. The rhythm of life, together we grow, brings us to a place where we belong. Dory, spis litt nå. Hva er det, mamma? Jeg vet ikke, men jeg tror ikke vi skal bry oss om å finne det ut. Fort nå, kom igjen opp på ryggen min. Det var bedre, ja. Hva? Hva var ordet? Hadde det på tunga. Vent på det. Tømmer! Tømmer! Takk for advarselen! Kan dere to slutte å tulle? Vi skal bygge en demning her. Få hendene vekk fra meg! Prøv det bare å hjelpe! Og ja, så gå og hjelp et annet sted. Skynd deg! Hei! Slapp av! Et skritt nærmere, og jeg... Det er greit. Vi skal ikke gjøre noe. Vi kom for å hjelpe. Hjelpe? Hva? Hører du det? Lytt nå! Ja, har det noe med dere å gjøre? Nei! Vi kom for å advare dere. Vi har funnet ut at Ratko bygger en demning der over dalen. En demning? Det vil stoppe elvevannet og oversvømme hele dalen. Og det betyr? At hundrevis av mål med skog vil gå tapt. Det vil gå utover vennene dine også. Men hvorfor? Hvorfor gjør de dette mot oss? Jo, de bygger en fornøyelsespark ved Paramabiro. Og de trenger elektrisitet for å drive den. Demningen vil gi dem den vannkraften de trenger. Men hva med oss? De bryr seg ikke om dere. Alt de bryr seg om er penger. Nå, ta det med ro. Hvis noen kan hjelpe dere, er det bambusbjørnene, skjønner dere. De hjelper dere med å finne et nytt hjem. Men det er best dere snakker med Atini. Han er den eldste og klokeste maurslukeren i dalen. Jeg er Miriam forresten, og dette er Dory. Hei på deg, småen! Jeg er ikke så liten, ok? Hils pent nå. God dag. Sludder opp hølsevev, sludder opp hølsevev. Det vil ikke være mulig. Men? Ikke noe men her. Jeg har levd her i denne dalen mye lenger enn jeg klarer å huske. Og jeg kan fortelle at ingenting klarer å stå imot elvens krefter. Den feier med seg alt som er i veien, og... Jeg tror ikke du forstår helt. Vil du vennligst ikke avbryte, frøken? Jeg vet ikke hva dere vil oppnå med å komme trampene inn her ubedt, men la meg si dere dette. Jeg vil ikke vite av det, hører dere? Jeg vil ikke vite av det, og dessuten er det uønsket her i dalen. Det skal jeg sørge for. Miriam, vi forlater disse inntrengerne jo før, jo heller. Jeg beklager. Farvel. Idiotisk å flytte fra dalen. Jeg har ikke hørt på maken. Ungdom av i dag. Like uhøflig som... jeg vet ikke hva. Vi er mindre faktisk. Mindre høflig enn maur. Snakk!
snakker om takknemlighet og fly hele veien hit, og hva får du igjen? Masse kjeft og... Ingen middag! Ja, masse kjeft og ingen middag. Nei, det var ikke det jeg mente i det hele tatt, hører du. I hvert fall betyr det at vi kan gå hjem nå og få oss litt mat. Ja, jeg tror det... Nei, det gjør det slett ikke. Hvis de ikke vil flytte fra dalen, må vi jo forhindre at Ratko bygger demningen. Å ja, hvordan? Og du kommer nok på noe, Babeli. Ja, jeg kommer vel på noe. Ja. Bitt av disse ekle moskitoene. Ikke klø deg, da blir det aldri bedre. Slutt nå, To. Du lyder som mamma. Hold den rolig. Er det bedre? Jep, det er fint og rolig nå. De undersøker området, gjør målinger som hjelper under byggingen. Lurer på... Hva? Hvis vi kan forandre tallene på tegningene? Selvfølgelig. Planene blir helt feil. Og demningen blir helt feil. Ja! Hva? Det sa jeg ville finne på noe. Ok, gutter. Tid for en liten pause. Nå har vi sjansen. Ok, dere to. Flytt de målestengene. De hva? De tingene som ser ut som svære slikkepinner. Må jeg det? De gjør meg så sulten. Langsom. Men jeg er sult. Jeg flytter pinnene. Heftig som moskitoene plager meg. Moskitoene plager deg? Tull og tøys. En som plager her omkring, det er dere to. Ti stille nå. Men jeg har sår hud da. Når jeg er ferdig med deg, er ikke huden den eneste såre delen av deg. Men... Ti still. Begynn å gi av nå. Jeg håper det kjøpte oss litt tid. Den demningen blir jammen rar. Kom igjen. Vi får komme oss tilbake til Ai Ai og se om Vetalt har noen ideer. Bye. Er det en demning? Dori! Hva gjør dere her? Jeg trodde at Tini sa... Jeg bryr meg ikke noe om hva Tini sier. Dori, ikke snakk sånn om Tini. Men vel, vi kom for å unnskylde han. Jeg vet at han kjenner denne dalen bedre enn noen, men jeg tror at Tini for en gang skyld har tatt feil. I hvert fall, vi kan ha stoppet rotten en uke eller to. Vi har forandret planene deres. Det er jo fantastisk, men hva skjer når de finner det ut? Ja, jeg tenker de tegner nye planer og begynner på nytt, ikke sant? Ja. Så demningen blir bygget. Tja, kanskje det, men... Og dalen blir jo oversvømmet. Miriam, oppriktig talt, du hører vel ikke på de sjarlatanene? Det er ikke Sara Sjurar i det du sa. De har kommet for å hjelpe oss. Hvis du ikke liker det du hører, så er det fordi du er en gammel og redd. Miriam, vil du vennligst be den unge valpen passe munnen sin før jeg gjør noe jeg kan angre på? Dori, du kan ikke snakke sånn til eldre og kloke. Flott gjort, gutt.
Nå, følg meg og la de inntrengere være i fred. Oi, gjett om han var sur. Ja, ja, jeg skjønner. Kom inn. Du vil se meg, sjef? Hva er det? Noe for kunstsamlingen? Du kjenner den ikke igjen. Nei. Vel, det burde du. Jeg fikk denne bygd fra dine planer. Gjorde du? Ifølge dette er det slik en fullstørrelse utgave av demningen din ville se ut. Jeg forstår ikke. Nei, nettopp. Kanskje du kan være så snill og fortelle meg hvordan du tror dette kaotiske virvar kan gi nok elektrisitet til å tenne en lampe, for ikke å snakke om en by. Bygg denne på tvers av Saramanca, og den vil synke ned på bunnen av elven. Hvis du klarte å konstruere den av noe som var mer solid enn hjernen din, kom deg ut og gjør jobben ordentlig før jeg gjør en jobb med deg. Likte han planene dine, Inn? Likte han planene? Hold kjeft! Det er nydelig! Hva var det? Unnskyld meg! Det var ikke deg, Langsom. De er tilbake. De må ha funnet ut hva som var feil med kartet. Du mener at? Ja, de har begynt å jobbe. De sprenger hull for fundamentet. Hva er det som skjer? Det er råttende, Miriam. De har begynt å lage demningen. Å nei, de er slutt for oss. Ikke hvis jeg kan hindre det. Kom igjen, dere to. Det må være noe vi kan gjøre. Men jeg er ikke ferdig med lunsjen ennå. Langsom? Ja vel. Oi, oi. Dette blir vanskelig. Se på det der. Hæ? Hvis vi bare kunne få tak i bulldozeren, da kunne vi virkelig ødelagt demningen. Åh, det er umulig. Vi er jo bare tre, og det er så mange av dem. Å ja, så klart! Hva? Nå vet jeg det. Se der! De er jo så mange, og de bruker samme type kjeledresser og hjelmer. Ja. Så hvis vi hadde på oss... Hvis vi hadde på det samme utstyret, ville ingen kjenne oss igjen. Ja! Nettopp! Er jeg ikke god? Hva sa du? Når jeg får en idé, er den god. Au! Hæ? Vel... La oss forsøke. Hvordan får vi... Der! Ok, la oss dra. Tarmen!
Ja, sjef Rattus. Ja, de tok det på fersken. De ødela stedet. Jeg skjønner. Vel, siden jeg er så glad i å ødelegge, kanskje det skulle få bli en del av konstruksjonen. Det kommer en stor last med sement til dere i morgen. Du mener begraver dem? Men sjef, det er slemt. Slemt. Greit. Ta dem bort hit og kast dem ned i en av søylene. Så i morgen tidlig, når sementen kommer, blir de en del av fundamentet. Få hendene vekk fra meg, din ting! Er det ok? Jeg tror det. Foreløpig. Ser dere i morgen. Jeg må finne hjelp. Miriam, Dory, hvor er dere? Langsomt. Hva er det? Bambuli! Og Vesla! De er! Dere må hjelpe! Og sementen kommer i morgen! De vil begrave dem levende! Det er ikke vårt problem. Men det er vårt problem! De har forsøkt å hjelpe oss, hva vi har gjort her, og så... Unge mann, nå er det slutt på å være obsternasi. Det er på høy tid at du skjønner. Nei, det er på tid at du skjønner. Blir du... Jeg beklager, men Dory snakker sant. De har forsøkt å hjelpe oss, og nå er de problemer. Og det minste vi kan gjøre er å hjelpe dem. Vær så snill. De er vennene mine. Jeg vil ikke at de skal dø. Hjelp oss. Atini? Ja, vel da. Kall meg et bløthjertet fjols. Hvis jeg bare fikk hendene fri, kunne jeg kaste opp tau og... Det nytter ikke, Bambuli. Tau er alt for stramt. Dette er slutten. Jeg antar det. Vesla? Ja? Vel, har jeg noen gang sagt... Hva? Har jeg noen gang sagt at du er grei? Nei, det har du ikke. Men takk allikevel. Skreddersydde sementdresser er på vei. Hei, er det noen siste ønsker her dine? Hva er det? Jeg vet ikke. Og gjett om vi er glad for å se dere. Langsomt fortalt av. Forklaringen senere. Vi har ikke tid. Sånn, skynd dere. Frokosten er servert. Man er aldri for gammel til å lære. Takk. Tusen takk. Men hvordan? Vi mauslukere er ikke tunnelarbeidere. Men vi kan grave. Det kan du trygt si. Vesla?
Aha. Vi har tapt. Ser sånn ut, men det er ikke ofte vi blir slått. Men når det først skjer... Vel, takk for hjelpen allikevel. Hva skal dere gjøre? Tja, vi må jo flytte herfra. Min familie har bodd i dalen i generasjoner. Det smerter mitt hjerte å dra, men... Hei, folkens. Er alle klare til å dra? Hva er det du er så lykkelig over? Jeg er ikke lykkelig. Jeg så bare den ekle lille rotta koble opp bryteren som åpner sluseporten. Ja, det er vel en sjanse for at han roter det til? Det er nok det, vel. En siste kikk på demningen. Denne veien er det, Rottes. Hva er det som skjer? Det er han som sørget for at demningen ble bygget. Han skal åpne den. Jeg har kommet hit i dag for å gratulere dere med en velutført jobb. Dette er en stor dag i Rathcoffs historie. En virkelig stor dag. Jeg har ikke tenkt å snakke så lenge. For jo fortere jeg erklærer demningen åpen, jo fortere vil kraften og feriekomplekset, og jo fortere kan vi nyte fruktene av deres strevsomme, og kan jeg si, lønnsomme arbeid. Hurra! Hurra! Så nå, uten noe mer snikksnakk, erklærer jeg demningen for åpnet. Wow! Det ser ut som den lille fyren klarte å blande ledningen allikevel. Dalen! Min dal! Den er reddet! Jep, det ser ut som de rottene har fått nok.